Ja, hei og hjertelig velkommen til en ny video. Hallo Bjørn. Ja, hei Hendrik. Hallo. Jeg har sett på kanalen din at du har lagt en video om om Donald Trump er en god eller en dårlig president for Russland. Og hvis jeg forstår det riktig, konkluderer du litt med at Russland hadde vært bedre tjent med en Biden-regjering eller Kamala Harris regjering, fordi da er det litt mer forutsigbar, fordi faren er at Trump vil fryse denne konflikten i Ukraina, og da blir det en litt sånn halvveis uløst også for Russland, hvis jeg forstår det riktig, det du har sagt. Ja, nei, men altså, veldig mye er jo uklart, og mye må bli spekulasjoner, og man kan si mye om Trump, altså, han virker jo som en ganske impulsiv person, han reagerer kanskje ganske følelsesmessig, og det gjør jo at han er kanskje litt sånn uforutsigbar, så det er vanskelig kanskje å lave scenarier her, men jeg synes likevel det er underlig at alle tar det for gitt at liksom Putin og den russiske ledelsen de ønsker at Trump skal vinne, at Trump har jo nesten blitt fremstilt som en slags nyttig idiot for Putin. Det har jo vært til og med spekulasjoner i at han skal være en slags russisk agent, at han skal låne penger i Russland og mye sånt. Og på noen punkter så kan du jo si at Trump kanskje har et syn på konflikten i Ukraina som sammenfaller med det russiske. Han sier at det var Zelensky i Biden-administrasjonen som fremprovoserte krigen i Ukraina, det var NATO-utvidelse som fremprovoserte dette. Det har han utvilsomt rett i, og det vil jeg si, og det sammenfaller med det russiske synet. Og han sier at dette er farlig, altså den vestlige støtten til denne stedfortrede krigen mot Russland med Ukraina som slagmark. Han sier dette kan ende med atomkrig. Han sier at Biden-administrasjonen kan føre USA ut i en atomkrig. Det tror jeg vel også er riktig, og det er vel et syn som sammenfaller med det russiske også. Og han sier at krigen er tapt, og at liksom ytterligere støtte til Ukraina er bare å kaste bort penger. Så, og det sammenfaller vel også sammen med det russiske synet, så, liksom, så langt kan du da si at jo, Trump må være en bedre president enn en fortsettelse av Biden-administrasjonen ved hjelp av liksom, hun Harris. Men når vi kommer til dagens situasjon og Trumps utsagn om at han skal fryse konflikten, altså det han i korte trekk vil er jo, han vil true, liksom, drive med utpressning mot begge sider i krigen for å få til en sånn frysning da. Så tanken er tilsynelatende at han skal kontakte Zelensky og den ukrainske ledelsen og si at hvis dere ikke godtar å fryse konflikten langs dagens frontlinje, så får dere ikke noe mer hjelp, våpen, penger og så videre. Og da er ukrainerne ferdige, så han vil kanskje kunne fremtvinge det. Og liksom etter å ha fremtvunget liksom et ukrainsk ja, så sier han at da vil han ringe Putin, og sier liksom, nå er ukrainerne godtatt å fryse konflikten langs dagens frontlinje, godtar du det? Og hvis Putin og den russiske ledelsen da sier nei, så vil jo det bli en vanskelig situasjon, for da liksom vil jo, det bli, ja, det blir mye lettere å mobilisere for liksom fortsatt støtte til det ukrainske regimet med pengevåpen. Og ikke minst risikerer jo Russland i en sånn situasjon å få Kina, India, det globale sør mot seg. Altså, du har jo en indisk, for eksempel indisk, nei, hva er det jeg sier, kinesiske, brasilianske fredsplan, som også går ut på at man skal fryse konflikten og avslutte krigshandlingene, og så skal man ha forhandlinger. Men en sånn frysning er farlig fra et russisk synspunkt. Altså, det vil jo fremdeles være en stor ukrainsk stat. Vesten vil jo da kunne ruste opp Ukraina til tennene, slik man gjorde etter det vestlig støttede statskuppet i 2014.
Så man kan si at dette da kanskje bare blir forberedelse til en ny krig, når dette Kiev-regime, ukrainske regime, har blitt rustet opp med vestlig støtte. Og ja, det... Og Ukraina vil være en banderastat der russisk språklig og etniske russere vil være liksom annenrangs eller tredjerangs borgere, en virkelig sånn apartheidstat. Russisk språk og kultur vil bli utryddet, pro-russiske partier vil være forbudt og så videre. Så det er jo liksom mye som tyder på at en sånn frosning av konflikten vil rett og slett kunne være farlig for Russland. Ja, det kan være riktig. Ja. Vi vil ikke si alt for mye, fordi folk skal jo gjerne se på denne videoen som du har laget på din kanal. Men hvis vi går vekk fra konflikten eller krigen i Ukraina, så hvis jeg forstår det riktig, er du egentlig for Trump? Ja. Altså... La oss si det sånn, altså hans politisk syn er nærmere deg enn Biden sin eller Kamala Harris. Ja. Jo, altså Trump står jo for en, hva skal vi si, han står for statlig suverenitet. At liksom, statene, liksom for, liksom, alle stater må få utvikle seg på sine premisser. Mens Biden-administrasjonen, og vi må tro hun Harris, står for en globalisme, at man liksom skal utslette nasjonale grenser. Man skal lave liksom en verden med liksom et sett av spilleregler, som da liksom er selvfølgelig sånn amerikanske eller vestlige spilleregler. Og Trump har tilsynelatende... Liksom, han har et element av realisme, vil jeg si, som du ikke finner hos demokraterne og de såkalte neocons, som er liksom dagens amerikanske makthavere. De tror jo at liksom, USA kan være en global politimann, liksom, bestemme over hele kloden, og det er ikke noe realisme i det. Landet har rett og slett ikke ressurser til det. Det er en helt annen verden enn man hadde på 1990-tallet, da denne enpolare USA-dominerte verden ble bygget opp. At Trump for eksempel skjønner at USA bare egentlig kommer seg ut av Europa. Landet er i hvert fall ikke noe å tjene på å støtte denne vestlige stedfortrederkrigen mot Russland med Ukraina som slagmerk. Altså, der mener han. Det han står for er positivt, og det er jo vilje til fred. Han vil tilsynelatende ha et godt forhold til Russland, som jeg mener er bra. Og han har jo vist en vilje til utradisjonell tenkning for å løse konflikter, for eksempel i forhold til Nord-Korea og atomvåpen og sånne ting. Men samtidig så tror jeg man rett lett kan gå i, la oss kalle det, NRK-fellen, at liksom fordi NRK og de etablerte masse medier sier bare negative ting om Trump, så er det, og det er nesten sånn at når NRK og de etablerte masse medier, partiene og så videre, sier at noe er negativt, når menneskerettighetsindustrien og sånt sier at noe er galt, så er det ofte det motsatte. Så da liksom går man kanskje i en slags sånn felle, da, tenker, fordi NRK sier at Trump er så forferdelig, så man nesten er for messias. Men altså det tror jeg ikke at på enkelte punkter vil han kanskje være enda hardere enn Biden-administrasjonen, for eksempel i forhold til Kina. Og jeg tror han vil gå enda lenger i den grad det er mulig. Liksom, USA er ekstremt pro-Israel, men jeg tror han vil gå enda lenger fordi denne sånn... sionistiske, kristenfundamentalistiske lobbyen, det er kjernevelgerne hans. Så det er ganske sammensatt. Det er helt riktig. Men jeg tror at analysen din er ganske riktig, og den passer for meg også. Altså, jeg tror hverken det ene eller det andre er den absolutt superpolitikeren. Jeg liker ikke hele denne woke-agenda og alle dette globalistiske greier som demokraterne holder på med, men jeg tror på ingen måte at Trump blir den som ordner og fikser alt. Det er så som du sier,
noen konflikter kan bli enda større med Kina, Israel og så videre. Min håp er jo alltid at hvis det kommer så en galing, han blir jo beskrevet som en gal person, til makten i USA, kanskje er det 1, 2, 3 europeiske ledere til som våkner og sier nå må vi drive vår egen utenrikspolitikk, nå må vi se på vår egen land eller på Europa her, og kanskje henge oss sånn blindt på USA sitt spor. Det er egentlig min eneste håp. Jo, det er enig, og det er faktisk en veldig god grunn til å håpe at Trump blir valgt. Altså, fordi man har en demonisert mann, og det var en sånn nesten euforisk stemning da han tapte valget, i den grad han gjorde det. Jeg tror valget egentlig ble stjålet fra, men det er en annen sak. Og liksom Europa knytter seg veldig tett til Biden-administrasjonen og så videre. Og det blir jo vanskelig, liksom for eksempel for den vestlige menneskerettighetsindustrien, liksom, som er for en stor del liksom, en amerikansk støttet, amerikansk finansiert menneskerettighetsindustri. Liksom, hva med denne personen man har fremstilt som en djevel, omtrent fascist, faktisk blir president? Da blir det jo vanskelig liksom, å hause opp vestlige verdier, amerikanske verdier og så videre. Og som du sier, det kan gå tenne at det blir en... De har vunnet og ikke vinst. Altså, han er jo en ganske impulsiv person og ganske sånn hard på labben når han forsvarer amerikanske interesser. Kanskje han klarer å fremprovosere en sånn handelskonflikt mellom USA og EU og sånt. Og da vil de jo kunne liksom, dette rett og slett tvinge europeiske ledere og politikere til å tenke selvstendig. Som ville jo vært veldig bra. Så det er kanskje det... beste at jeg tror en sånn Trump-seier vil være veldig sånn ødeleggende for sånn USA-europeiske forbindelser, og da liksom Europa med på egen hånd blir tvunget til å gjøre noe. Det kan være en utfall som hadde vært positiv for mitt syn. Vi må bare sørge for, eller gi råd til Helsingforskomité og Åge Borchgrevink, at han må være litt forsiktig. Plutselig sitter Trump der, og da er det ikke sikkert at han har så lenge så gode venner i USA. Så han kunne snu allerede litt grann nå for å være litt på banen når dette kunne skje eventuelt. Så, nei, men ok. Jeg ville bare anbefale våre seere å se på den videoen som du har laget. Den går jo da om... Trump er farlig for Russland, eller hvilket syn han har på Ukraina-konflikten. Og jeg skulle bare høre litt med deg hva du tenker ellers om han. Så det var bra. Men vi får mye anledning å snakke om han, så snart er jo valg. Det er ikke lenge til. Og så blir det nå i hvert fall spennende å se hva som skjer. Ja, da vil jeg bare si tusen takk, Bjørn, og god kveld, så snakkes vi snart igjen. Ja, nei, vi lever i spennende tider, og det blir helt sikkert flere videoer fremover, så ja, god kveld, Henrik. Ja, takk skal du ha. God kveld. Ha det bra. Ha det godt.